Min fætter tog mig med endda på stranden, hvor hundrevis af lækre damer lå. Han skulle imponere lidt, var planen. På speedo badebukse hadde han på. Han spradet rundt og hørte damer gispe, for her var ingenting som hang og slang. Speedoen var netop købt, speedoen den sat som støp. Han tror han har lidt lammekjøtt på gang. Så langt har det gått bra, men bare vent. Muligens var damene for flotte, for ingen virket særlig interessert. Kanskje han burde strippe og la seg blotte, for her har ikke speedoen fungert. Han lusker vekk og føler seg helt deppa, men jeg er positiv og tolerant. Vildyret er nå blitt tamt, buksens inne klima klamt. Han trodde han hadde lammekjøtt på gang. Dårlig saltelete hører til hans del av familien. Jeg splirer litt og ser jo straks problemen, og skjønner at jeg hurtig må ta grep. Jeg skal nok få deg inn igjen i gamet, ved hjelp ut av et enkelt velbrukt knep. Du skal putte en banan i buksen, smile kjekt og gi et kompliment. Vildyret blir alt av vilt, sjansen ikke helt forspilt. Han tror han har litt lammekjøtt på gang. Han tror på alt, bare det blir visket en gang. Bananen er på plass, han går tilbake, men skjønner fort at dette var en feil. For ingen der har nok en gang sett en make. Dette burde han sjekket i et speil. Og damene ser vekk og de blir kvalme. Han var nok ingen sexy Don Juan. Vildyret ble nå et lamme, ingen musejakt for ham. Han trodde han hadde lammekjøtt på gang. Herregud, han er så dum i hånden. Igjen så må jeg hjelpe med problemet. Trodde du at dette ville gå? Du har jo faktisk endevendt systemet. Dette vil de ikke tenne på. Hvis damene skal tro du har et stort lem, at utstyret er over gjennomsnitt, da må dette gjøres rett. Finn deg nå et toalett, og ta bananen ut og flytt den frem. Det blir nok også buksen mer bekvem. Og han er fremdeles barnløs.